Shula på alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til litt mer superduper speedrunners. Vi har tusen takk. Ultraspeed speedrunners. Det er fort. Men da tar vi random workshop, så det blir enda mer rart. Var det bare ultra speed, eller var det andre innstillinger? Ja, akkurat det samme som i forrige episode, så alt sammen går dødsfort. Men det her er workshop maps da. Så dette er på en måte en episode hvor du burde ha sett den forrige? Ups. Dette gikk jo bra, men dette er en best av tre av tre. Jep. Det er en best av tre av tre. Dette er på en måte en stor versjon av en jeg føler jeg har spilt... Nei! Den... Hæ? Forklar meg hva som skjedde der. Det var helt genialt. Og hvem fikk poenget? Det var jeg som fikk poenget. Jeg fikk begge poeng. Hvor fikk jeg poeng fra? Nei, jeg skjønte ikke det. Her regner det raketter i hvert fall. Det skal det ikke være noe tvil om, Jonas. Nei, det skal ikke være det. Ja, nei da, så det går litt sånn av og til. Ja, men jeg er en biskevoff med fine rosa klær da. Ja da. Oi, whoops. Å nei! Ja da! Hvorfor døde du der? Fordi jeg landet på de gule piggene, Rett og slett. Den gule piggen! Å, der tar jeg teten. Der mister jeg teten. Majoriteten der eller en annen tet? Å, ja da, baby. Ja, der dreit du deg rett på leggen. Ja. Den var reusesen! Reusesen! Det er jo en network... Oi! Her, hva skjedde? Jeg vet ikke. Workshop map. Hopper vi skal denne veien. Det er litt risky å ha workshop maps baklengs, skal jeg tenke meg. Ja, jeg tror det. Oi! Au, au, vent på meg, buddy, Hæ, skal ikke jeg, hvor slutter kartet? Skulle ikke jeg vunnet der, siden du var utenfor skjermen? Neida. Jeg var jo nesten utenfor skjermen. Hei, hei! Og der var det godt spill av meg. Der kommer du i en fadelig fart, da. Det er ikke noen fart å fly og går i. Å nei, så tok du den fra meg. Nei, jeg treffer alle de. Det var... Planlagt! Der fikk du et velplassert poeng. Det var et poeng som gikk rett i deine kleine skritten. Ja. Med trykk på kleine. Ja. Simon! Fy søren! Det går for fort, altså. Ok, se nå, Henrik. Sånn her gjør de ekte spillerne det. Oi. Jeg traff meg selv nå. Wow! Nei, jeg fikk masse boost. Men, usch. Da skeine hilt. Nei! Jeg ble truffet av rakett, men jeg vant heldigvis. Deine raketten, ikke truffen, rakletten, ja, ja, ja. Keine. Ja. Det går for fort til at jeg klarer å tenke på hva jeg gjør, ass. Ja. Eller så er det noe jeg sjelden driver med. Å nei, Henrik, vent på meg! Men det er ikke noe problem, for det er noen som har lagt ut helt sjukt mange boksere. BAM! Der vant du! Første seier der. Første best av tre går til deg. 1-0 til deg, Henrik. Tusen takk. Gratulerer. Ignorerer glatt den forrige. Den var rar. Den var rar. Jeg lurer på om det her er kanskje for rart, da, Henrik. Nei, men det er i grenseland. Ok. Og der gjorde jeg det skarpt, Jonas. Ikke like skarpt som meg, tydeligvis, da, som jeg ligger foran deg akkurat nå. Oi! Au! Der bæsja jeg på leggen min. Det er mye bæsjeprat på denne kanalen, Jonas. Men vi har ikke noe annet å levere til. Vi er to bæsjegutter, eller to drittgutter, som man også kan kalle det. Vi kunne bare slengt oss under det, da. Det var light. Too light. Too light. Too light for victory. Oi, oi, oi. Raus fart. Der la jeg ned en sånn. Er det verdt å nevne at jeg er den rosa hunden, og du er den røde mannen? Kommunisten? Det står faktisk navnene våre. Ja, de fleste som ser på nå. Altså, speedrunners, det er bare de som er interessert i å se speedrunners som ser på speedrunners, altså. Nei, shout out til alle som er uinteressert i speedrunners som ser på. Det er noen av de også, Jonas. Det er faktisk noen av de, og de elsker vi.
ekstra høyt. Det der funker ikke på meg, du vet. Jeg er en spiller. Jeg vet at du er en spiller, Jonas, men av og til så kan du glemme hvordan det er å spille. Det var en reus måte å komme seg. Nei, nei, nei! Nei! Da er det 1-0 til deg i best av tre nummer to. Wow, det her er veldig komplisert. Er det noen som forstår det? Rekker en hånd i været, eller skriver i kommentarfeltet. Skriver i kommentarfeltet, jeg rekker en hånd i været, hvis du skjønner hva jeg innrømmer her nå. Så jeg må innrømme at jeg stoler på deg, Jonas. Jeg stoler også på meg. Da er vi møbler. Det er viktig å stole på seg selv. Og se, to papegøyer, det representerer deg og meg i sitt vennskap. Jeg bare tar det rolig, jeg ser hva som kommer forut, i stedet for å stresse og gå det sånn som du gjør. Går du på den boksen? Ja, det gjorde du! En boks hadde jeg. Det var det jeg hadde. Og det virket jeg veldig fornøyd med det. Kjempefornøyd. Herregud, det går fort. Åh, ja da, baby. Åh, du er så nerd. Jeg er nerd nå. Kom igjen, baby! Ja! Der jobber jeg hardt, og jeg spiser pipa med. Ja. Ja da, baby. I spillet, altså. Ja da, baby. Du prøvde deg på noe finesse spilleri eller, men det går ikke noe, alt skal vi gå så fort. Altså, når du tryner så mye, jeg vandrer jo nesten ikke noe bak. Åh, jeg trodde vi skulle snu. Ja. Oi, sant. Ups. Veldig klar for en kleine snuoperasjon. Eida. Det var suboptimalikus. Men jeg fikk tatt det. Det var også... Det har jo ikke noe å si om du treffer kasser da. Det er bare å pumpe på. Nå er du i samme situasjon som i Steinrik! Og nå er du ikke det lenger. Nå er det bare å pumpe på, buddy! Det er ikke noe annet å gjøre, si! Og der er vi tilbake på i det jevne. Oi, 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 så den var clean fra babayen, eller? Oi, sant, det funket ikke. Landet på flat bakke, men... Jeg skal vurdere å snakke litt i denne episoden, Jonas, men det blir ikke helt enda. Jeg synes du er veldig opptatt av å vinne, du, nå. Åh... Backfire. Åh, det går fort! Det går fort! Ah! Ikke gjør det. Ok. Kan du si noe, eller? Det er veldig vanskelig å bære denne episoden helt alene. Du er så sinnssykt fokusert. Jeg blir litt stresset. Ja, hvis det er helt tellinga, jeg vet at du har vunnet en best av tre, og så vunnet en... Nei, jeg har ikke peiling om oss. Er det noe annet best av tre her? Hva er det egentlig for noe konsept? Det er en best av tre i best av tre. Ja, ja, men det er jo det vi vanligvis pleier å gjøre. Nei, det er ikke det, Henrik, fordi når du har vunnet en best av tre, så har du ett poeng, og det er om å gjøre å få best av tre av best av treer. Det må du jo skjønne. Jeg forstår hva du sier, men jeg forstår ikke hva som er annerledes enn det vi pleier å gjøre. At det er tre ganger tre, ikke bare tre, på en måte, hvis du skjønner. Å, der var jeg god. Hæ? Jeg var utenfor mappen. Dette blir sånn... Du, skjønner du ikke konseptet vi har i denne episoden her, Henrik? Jeg skjønner konseptet kjempegodt, men jeg skjønner ikke forskjellen mellom det og det vi vanligvis gjør. At nå er det best av tre i best av treer, skjønner du? Ja, men det er jo det vi har pleid å gjøre. En vanlig runde er jo best av tre. Ja, men da er det best av tre i best av tre i best av treer, da. Ok, ja, men så mange spiller ikke. Spillet i seg selv er best av tre, men det er best av tre i best av treer. I best av tre. Hæ? Skal vi? Vi kommer aldri til å bli ferdig med det her, da. Ja, så det er best av... Så det er best av... Hver runde er best av tre. Det er best av tre i tredje, er det du sier. Du vinner en runde ved å vinne tre ganger. Og vi har pleid å ha best av tre i best av treer, da. Men den første er jo en del av spillet, så det telser ikke som best av tre. Men nå har vi best av tre i best av treer i best av treer. Sin spillet er best av tre i seg selv. Hvis man hopper inn her, så kan man bli tillit for å tro at det hele handler om bestemødre. Ja, men følg med nå, Henrik. Letteste måten å forklare det på. Spillet... Vi kan ikke halvveis ut i episode 2 begynne å forstå konseptet av det vi driver med. Spillet er best av tre i seg selv, ikke sant? Ja. Så med det i bakhodet, så er det en best av tre i best av treer. Med hva i bakhodet? At spillet er best av tre. Åh, nei, nå taper jeg. Nei, det der var en dårlig stråle. Det funker ikke på meg, Henrik.
Nei. Og det funker ikke på meg. Nå skjønner du det, ikke sant? Jeg svetter over hele kontrollen. Du skjønner det nå, ikke sant? Jeg har full forståelse. Men, kan du ta forklaringen? Nei, jeg har ikke peiling. Nei. Jeg ventet på at du skulle løpe inn i den. Jeg ventet på at du skulle vente på meg der. Se her. Det er den der du ikke klarer, Henrik, som gjør at jeg tar deg en hver gang der. Nei! Åh! Det var min egen kasse. Kasse. Slå på kassa, si. Nå har vi funnet, altså, å spille vanlig speedrunner, så det her blir jo helt latt. Der traff du meg, ja. Men jeg har heldigvis boost, jeg, så det er ikke noe problem. Der, vet du, jeg er foran deg igjen. Oi, der mistet jeg farten min igjen. Og der dreit jeg meg ut igjen. Oi, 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 oi. Reust. Nei. Oh, nei. Nei, nei, nei. Nå er det jevnt, Jonas. Jeg er den beste av tre. Jeg vet ikke hvilken nivå vi er nå. Det er liksom, men det som er greia er at jeg sleit med å følge med på. Hva var det den der? Det er 1-0 til deg i best av tre nummer to. Og hvis du vinner den her nå, så er det 2-0 til deg i best av tre nummer to. Da har du vunnet hele greia. Men jeg akter å ta deg. Ja, men så da er det jo akkurat det vi pleier å gjøre. Nei, siden det går så fort, så har vi slengt på en ekstra best av tre. Ja, men jeg tror egentlig ikke det. Jo, vi har det. Har vi det? Siden hele spillet er best av tre. Ikke sant? Det her gjorde vi forrige... Nei. Oi. Nå vant du hele spillet. Og skal jeg forklare deg hvorfor, Henrik? Fordi... Ja, men nå har vi spilt tre runder. Det er jo best av tre. Vi har spilt fem runder nå, Henrik. Fem? Ja. Nei. Jo. Ja, i begge episodene. Nei. Å, jeg er så sliten av det. Kommenter hvis dere forsto. Vi ses i en annen episode av et eller annet. Ha det bra. Ha det bra.